Jeg skal teste alle smågodtene. Så da er det bare å suse bort til nærmeste butikk og dyppe den slitte plastbaden ned i all verdens grumsete smågodt. 135 forskjellige typer smågodt. 5,3 kilo for til sammen 694 kroner. Her er fasit. Den dårligste. Disse racerbilene her er kjipere å spise enn å sitte timesvis i stillestående kø. Det er helt forferdelig. Den beste sjokoladen. Og min favoritt er denne. Det er den melkebretten med en hval på. Den beste sure. Og det er sure føtter. Den beste av resten. I kategorien det beste av resten så var det mye å velge mellom. Og min favoritt er disse her. Dette er tyggegummi frukter. Hva skal jeg teste neste gang?